Hensikten med dette møtet, det er å gi litt informasjon og få til litt kommunikasjon. Så derfor så har vi delt det inn i ulike deler. Så først så skal det skje en del her fremme, og etterpå så vil vi ha dere i tale. Da stiller vi noen spørsmål om hva slags muligheter det finnes med kommunereform. Og om dere eventuelt har noe om tilbakemeldinger til oss, om hva dere synes er vanskelig eller er redde for. Så rådmannen skal starte nå først med å ha litt informasjon om selve reformen, og hvordan en kommune har jobbet med den. Også statusinformasjon om en kommune per dag. Det er en veldig interessant del der mange får seg en aha-opplevelse om hva kommuner egentlig er og driver med. Neste bolk er selve intensjonsavtalen som vi har skrevet under med Gloppen kommune. Og så er det ordføreren, eller meg, det vet ikke vi enda, som da skal ta den bolken. Og til slutt så skal hun Åslaug også fortelle litt om økonomien rundt dette her, og litt andre betraktninger. Jeg kan fortelle dere at hvis vi er litt surrette, så er det fordi at vi har holdt på med møte siden klokka 9 i dag, og mange av oss var i gang allerede fra 8. Og vi er nettopp ferdige. Så vi har bare så vidt vår hjemme om noen av oss, og så står vi her, og så er det bare nytt show. Denne gjengen her har jo lamping hele natten. Ja. I utgangspunktet så er det frivillig, men kommunene ble pålagt å vurdere om kommunesammenslåing er aktuelt. Altså vi fikk et utgreiingsplikt. Og så er vi bedt om å gjøre vedtak da innen 30. juni i år. Det er fordi at skal det være en nasjonal prosess, så må vi ha noen felles frister. Og så, når kommunene har gjort sine vedtak, så skal fylkesmannen sette seg ned og se på den samlet bildet på sitt fylke, og gi en tilråding om ny kommunestruktur. Og det er jo her det blir spennende da, hvis det kanskje er nok til at det er en av fire kommuner som plutselig er ombestemt det. De kanskje gjør noen vurderinger og tilråder og mer eller mindre tvang. Men jeg tror at sånn som den politiske stemningen er nå, så virker det ikke som det går den veien da. Så skal Stortinget behandle en samlet sak om kommunestruktur om veldig to år. Og så får en 3 år på seg da, eller 2,5 til å få etablert en ny kommune. Det er en egen prosess der en setter ned det vi kaller fellesmenn med politikere fra de kommunene som gjelder for å styre en prosess. Så spør kanskje noen seg, hvorfor trenger vi dette her? Er det ikke greit sånn som det er? Og nå vet vi det at kommunen-Norge, det er ca. 408 kommuner i dag. De kommunene er veldig, veldig forskjellige. Fra noen få hundre innbyggere og opp i Oslo, da, så jeg vet ikke hvor mange vi har nå, men det er i alle fall mange hundre tusen. Den forrige kommunereformen, eller det kommunekartet som vi har nå i hovedsak, ble laget, det var på midten av 60-tallet. Og det er veldig mye som har endret seg siden da. Det tror jeg vi kan være enige om uansett. Vi har fått økt folketall. Vi har fått en utstrakt sentralisering. Globaliseringen påvirker oss i veldig stor grad. Altså vi samhandler med resten av verden. Vi får resten av verden inn i stua hver eneste dag. Og det er veldig mye som er endret på grunn av det. Da. Vi har nye arbeidsformer. Ikke minst ny teknologi. Internettet har jo fullstendig revolusjonert samhandlingen i verden. Vi har en endret transportinfrastruktur, og det handler ikke bare om at vi har fått nye veier og tunneler. Men det handler jo også om at vi kan forflytte oss på helt andre måter. Aller fleste har råd til en bil, og vi har råd til å fly. Altså vi kan bevege oss på en helt annerledes enn vi gjorde i midten av 60-tallet. Og så ikke minst så har det vært en betydelig videreutvikling av velferdsstaten. Og nå er det ikke sånn at alle
goder og rettigheter folk får, er det kommunene som skal gi, men svært mange er det kommunene som får ansvar og bytte. Og det er ikke det minste rart, for det er jo i kommunene folk bor, og tjenestene skal jo gis der folk er. Så det er helt nødvendig at det er kommunen som da gjør det. Og så er det også sånn at gjennom disse her 10 årene så har vi sett her det vi kaller økt rettsliggjøring, altså folk har fått veldig mange rettigheter. Og det betyr også at det er noen som har fått plikter til å gi folk de rettighetene. Og gjennom det også har det blitt en veldig sterk statlig detaljstyring. Og noen er bekymret for det, og synes at kommunene skulle få lov å være her i eget hus. Velkommen, og vi glopper besøk. Ja, det er veldig hyggelig. Og det som også har forandret seg veldig, det er at det er en økning i bruk av interkommunalt samarbeid. Og det har jo en naturlig sammenheng med at oppgavene blir større, omfattende, så blir det rett og slett umulig for en del kommuner å løse de alene. Nå vil vi nok alltid måtte ha, men spørsmålet er om vi skal ha det omfanget som vi har i dag. Her ser dere et bilde som illustrerer kommunens sine oppgaver i 1964. Ansvar for skole, det var jo mindre skolegang den gangen også. Skatt, sosialt trygghetsvesen, vei og plan og bygg i byene. Og så ser dere den lange lista fra 2014. Jeg skal ikke lese på alt det. Men jeg pleier å vise frem denne boka her bare for å illustrere. Her er et nasjonalt tjenestekatalog. Her står det opplistet over 200 oppgaver som kommunene har, og over 180 av dem er lovpålagte. Så må vi finne en eller annen måte å gi de tjenestene på. Noen gjelder for veldig mange, noen gjelder for få. Men det en kan si er jo at for eksempel det at det er kommunene som er lokal planmyndighet, altså som kan definere hvordan arealet skal brukes, innebærer ganske mye arbeid og innebærer å påvirke livet deres betydelig, at hvis ikke det gjøres på en skikkelig måte. Så er det alle tjenestene da. Fra ungene er bittesmå og har rett på barnehageplass, det er ikke mange år siden de fikk. 10 år i skolegang, alt som handler om helse, omsorg. Og så har samfunnet forandret seg på en veldig positiv måte. Vi har hatt samme hva hvis folk sliter med, så skal de få lov å bo i kommunen sin. Om de har nedsatt funksjonsevne, fysisk eller psykisk, så skal de få bo i kommunen sin. De skal ikke sendes vekk på institusjoner og spesialskoler. Strever du med psykiske problemer i hele livet eller deler av livet, så skal du få være i kommunen din. Du skal ikke sendes bort på et asyl. Jeg ser på dere som sitter her, kjenner mange triste historier om folk som ble sendt vekk. Og det går ikke så greit med folk når sånn skjer. Vi skal ha et inkluderende samfunn. Skal folk ha gode liv og god helse, så må de få være i nærmiljøet sitt og sammen med folk som de kjenner. Det har forandret kommunene veldig, for da må vi legge til rette for alt det her. Og det er klart at kommuner som Håndalen på ca. 1000 innbyggere har helt andre forutsetninger for noe av dette her enn Stavanger kommune for eksempel. Det som er kanskje ikke alle tenker over, det er at disse kommunene våre, de er basert på det vi kaller for generalistkommuneprinsippet. Det betyr at alle kommuner skal gi de samme tjenestene. Det har blitt litt utfordret nå med denne reformen. Kanskje skulle de store kommunene få flere oppgaver, eller hvis vi ville bli store, så skulle vi få noen andre oppgaver enn de andre. Blant annet har det vært diskutert om store bykommuner skulle få ta over videregående skoler. Da ville det bli forskjell på kommunene. Og du kunne gjerne få en sånn 3 kategorier og alt etter størrelse og kapasitet. Så langt har en ikke ville gjort det. En vil holde fast på det, at det skal være de samme oppgavene. Og at det skal være, ja, like fort som det skal være, det skal være med. Det skal være likeverdige tjenester til alle, uavhengig av om du bor på Finnmarksvidda eller midt i Oslo.
så er det også, altså det er utgangspunktet for reformen, vi skal holde fast til dette her. Vi skal, altså de ønsker å redusere statlig styring, kommunene får være mer her i eget hus. Og at det skal være nærhet til innbyggerne i oppgaveløsning, og at det skal være mer helhetlig styring. Og dere kjenner også til at det er regionreform på gang, sånn at det handler ikke bare om at kommunene må, skal endre grensene sine, men også regionene. Det jeg hopper over da, som faktisk er litt den viktigste å finne igjen her. Kanskje du kan gå bak, ja. Det som står at prinsippene, men jeg skal være at det blir likeverdige og gode tjenester til alle. Heilskap og samordnet samfunnsutvikling. At kommunene skal være i stand til å løse oppgavene sine, og da handler det både om økonomi, men også om den kompetansen og kapasiteten som trengs. Og at det skal styrke lokaldemokratiet ved at kommunene da får være med det her i eget hus, så får en være med å styre selv. Nå sitter du sikkert her og tenker, ja det var fine ord og god retorikk. Og sånn blir det ikke med, hvis vi gjør det på den måten her, og det er dere helt fri til å tenke. Men jeg refererer da det som er den uttalte målsettingen. Jeg er jo, som jeg sa til deg i sted, jeg er jo ingen politiker, det er jo politikerne som i hovedsak skal styre med dette her. Men vi har noen forutsetninger da, som ansvarlige kommune til å si noe. Men så skal vi være det som heter myndighetsutøver. Altså vi skal gi rettigheter til folk. En ting er det som handler om areal, men en annen ting er det som handler om rett til ulike tjenester. Det betyr at vi har ganske stor betydning for livet av folk. Hvis ikke vi gjør gode vedtak, rette vedtak, gi folk de rettene vi skal ha, så går det veldig hardt utover folk. Og vi skal også være en samfunnsutvikler, som legger til rette på å bruke alt vi har av ressurser, om det er areal eller naturressurser, om det er kultur, næring, det er forventning at kommunene skal være samfunnsutviklere. Og det er alt vi må måle, om vi kan klare det der opp mot det som er forventet at vi skal gjøre. Ikke det vi ønsker at en kommune skal gjøre, men det er det som er forventet. Og da er jo spørsmålet, hva er utfordringene våre? Og da har jeg med vilje satt spørsmålstegn bak alt, fordi at det går godt an å diskutere dette her. Økonomi. Ja, det har vel alltid vært en utfordring. Samme hvor mye penger vi får, så rekker aldri til, for da øker behovet og så videre. Men samtidig så må det stå i stil til det vi er pålagt å gjøre. Og hvis ikke det rekker til, da må vi for eksempel effektivisere. Altså hvis vi ikke har nok penger til å drive skole, for eksempel i alle grensene, da må vi altså drive skoler i færre grenser for å få nok ut av de pengene. Så sånn sett så betyr jo penger noe. Fordi at vi har noen plikter. Vi kan ikke bare slutte med noe fordi vi ikke har penger, for vi må gjøre det. Og vi har akkurat behandlet årsrapport og regnskap i kommunestyret i dag. Og i år har vi vært heldige med å få et litt overskudd. Men det er ikke sånn hvert år. Vi strever hele tiden å få ut av det å gjøre. Er manglende kompetanse et problem? Ja, det vil det være til tider. Det er det, og vi tror at det kanskje blir større problem i fremtiden. Og det handler litt om at oppgaver blir spesialisert, den trenger spesialkompetanse. Og vi vet at mange trekker mot større sentra, og ikke mot bygdene. Og at vi da kan få problemer på en del områder. Jeg til kommunen for tiden har vi stor problemer med å skaffe sykepleier. Det er et eksempel. Har vi attraktive arbeidsplasser? Det tror jeg mange vil mene at vi har. Det er fantastisk å jobbe i Eid kommune. Og nå snakker jeg ikke om næringsliv i Eid, men jeg snakker om de kommunale arbeidsplassene. At det gir mening og at det er kjekt. Men det er en del oppgaver der folk blir veldig alene om å løse dem. Og der belastningen da blir stor. Og der det blir krevende å være god nok. Og er du da borte i en periode, så er jo på en måte kompetansen også borte. Og da er jo spørsmålet om folk som har vært ute i verden, tatt høyere utdanning, har mange muligheter, vil tilbake til
til jobber der du er veldig alene, eller om de har lyst til å jobbe i litt større fagmiljø. Det må jeg nesten spørre ungdommen. Helseskapelig samfunnsplanlegging, ja, vi har noen utfordringer, både med å ha nok kompetanse, rett kompetanse, men også faktisk til å få naboen med på det vi vil. Det er ikke alltid veldig enkelt. I dag har vi en kostelig sak i kommunestyret som handler om sånne økonomiske bidrag til forskjellige ting som vi har her i Nordfjord. Og når den ene ikke vil betale og seks andre vil, så blir den de gjelder sur, og så vil ikke den betale tilbake til den andre til noe annet. Og så, altså, vi holder på med mange sånne rare ting, kommunene imellom. Man kan jo si at det er kanskje ikke den største katastrofen at museet for Sandane ikke blir godt nok finansiert. Men det forteller noe om at hvis vi sitter med hvert vårt på mange områder, så kan det bli vanskelig å få til en helstatlig samfunnsplanlegging. Hvis ikke vi får det, da skal ingen få det. Det er vel av og til en sånn følelse. Folketalsutvikling. Ja, folketallet stiger, men det stiger veldig sakte, og jeg skal vise dere på hvorfor det er et problem. Aldrende befolkning, jeg vil jo si at for den det gjelder, er ikke det noe problem. Det er fantastisk at vi får leve lengre, og mange lever og er friske lenge også. Men noen trenger pleie, og vi får et problem med balansen i hvem som tjener pengene, og hvem som skal stole på at noen andre vil ta seg av dem. Det er jo faktisk en utfordring. Sentralisering og urbanisering tror jeg ikke vi kommer unna. Jeg tror det er ryggen mot veggen hele tiden i sånne samfunn som våre, men jeg tror det går an å motvirke de verste konsekvensene av det. Men at det er utfordring, det er det. Og da også rekruttering, som jeg egentlig har sagt litt om det når det gjelder manglende kompetanse. Da ser vi folketallsutvikling fra 2000 til 2014. Den øverste kurven her, det er for landet. Den røde i midten, det er Sogn og Fjordane, og så er det regionene da i Sogn og Fjordane som ligger imellom her. I den perioden der så har folketallet i landet vokst med 15%. I Sogn og Fjordane i snitt 1%. Noen har sterkt nedgang, som den havsregionen, Sunnfjordregionen har god økning, mens Nordfjord ligger der og bak i vasskorpa. Dette er ikke lystig, fordi når en skal fordele ressursene i et land, så må en nesten ta hensyn til hvor folk er henne. Og det er jo opplegg fra regjeringen nå, at en vil i større grad legge vekt på antall innbyggere i en kommune når en skal fordele pengene. Og det var litt morsomt i dag i kommunestyret, Tore Nes Gjelle sa at når jeg gikk på skolen her på Gjelle, sa han. Nei, ikke du. Det var en Tore Gjelle. Han går i ball for meg. Ja, ja, vi har sagt at det kommer du gå i ball for oss i dag. Tore Gjelle. Når jeg gikk på skolen her på Gjelle, så lærte vi det at i Sogn og Fjordane var det 100 000 innbyggere. I landet var det 4 millioner, og i verden 5 milliarder. Og i dag så er det fortsatt ca. 100 000 i Sogn og Fjordane. Det er 5 millioner i landet, og det er 7 milliarder i verden. Og det er klart at dette her er. Dette får en konsekvens, og det er helt rimelig at du får det også. Særlig hvis du spør noen som bor i en større by. Folketallsutvikling, hvis vi ser Eid og Gloppen i sammenheng fra 1990, er rimelig stabilt det hele. Så vi sammen så vil vi nå opp under 12 000. Og da kan jo noen si at vi har et par poeng å slå seg sammen, altså det går like tregt for det. Men det er jo det vi tenker da, at kanskje kan det være en form for drivkraft til altså samle krefter kan bidra til noe mer vekst. Det kan disse politikerne si noe mer om etterpå. Bare som en illustrasjon på hvordan pendlestrømmen går i vårt område. Vi er ikke en kommune der det er stor innpendling og lite utpendling, sånn som for eksempel Førde. Her går det litt i alle retninger. Det er mange som kan bo på Eid og jobbe vestover og sørover og nordover og østover. Og folk kommer til Eid fra alle kanter. Det er bare viktig å vite at det er sånn det er, og det er mulig. Ja, hva tror du det siste ses med første gang? Helt kort, da, si noe om hvor vi har jobbet i Nordfjord.
Høsten 14 da, så ble det et vedtak i kommunestyret om å starte et utredningsarbeid, og en sa en var konstruktivt, ville jobbe konstruktivt med denne reformen. Og det ble nedsatt en kommunereformutvalg som har formannskap, tillitsvalgte og ungdomsråd. Og de har styrt denne prosessen hele tiden da. Da jeg har et ønske om utgreiing i regi av Nordfjordrådet. Fordi da kunne for det første Nordfjordrådet ta ansvar for å få den prosessen. Da ville en få muligheten til å se hele Nordfjord under ett. En kunne se på Nordfjord som ett alternativ, og så kunne en se på flere alternativ innenfor. I sammenheng. Det ønsket ikke Stryn, og i Nordfjordrådet er det et konsensusorgan. Da var ikke det mulig å få til. Og da måtte en områ seg, og da bestemte en seg for det, at siden det var et ønske om å utgreie mest mulig av nabokommunene, så fikk vi ta et samarbeid vestover, og ett østover og sørover med kroppen. Og det som gjaldt fire kommuner, det er sånn at vi kunne se på flere alternativ. Parallelt med dette her arbeidet, så fikk vi gjennomført en innbyggerkartlegging her i Nordfjord, for å se hvordan stemningen var på det tidspunktet. Og da var det jo over halvparten i Eid som var positive til kommunesammenslåingen. Og når de spurte hvem de helst ville slå seg sammen med, så var det var liksom gloppen på topp. Stor forskjell på de andre, mens innover og utover var det noenlunde likt. I gloppen ville de også så litt Eid flertallet, men det var ikke så mange som syntes at de ville slå sammen. Så det var noe mindre, men de pekte på Eid hvis de skulle. De som ville at vi ønsket å slå seg sammen. Men ikke så stort omfang som vi gjorde. Men det ble klart. Det som også ble klart, det var at det var ikke noe veldig som støttet den gangen til Nordfjord-alternativet. Ikke på Eid heller egentlig. Så det som kommer opp igjen nå er jo litt artig å høre på, men jeg vet ikke om det hadde vært noe grunnlag for å gjort om vi hadde fått det til og sett på hele Nordfjord. Men det vet vi ikke, for vi fikk ikke prøvd. Så stranda nå disse her samarbeidene med ytre og indre på at vi ikke klarte å bli enige om en fordeling av viktige funksjoner. Klarte ikke å tenke likt om hva en ville antageligvis. Og om man ville løfte dette her til noen overordnede målsettinger, eller om man ville bare prøve å få det til og så ta det andre senere. Så vi satt igjen da med en vilje mellom Eid og Gloppen til å lage en avtale. Det fikk vi til. Den var ferdig da i slutten av februar, og jeg da vi også sagt at når vi skal ta stilling til dette her, så skal vi se det opp mot det vi kaller mulighetene. Hva er mulighetene? Hva er konsekvensen av å stå alene? Og nå er vi da på siste kulepunkt. Informasjon, debatt. Vi skal ha en innbyggerhøring, på den måten at det blir ringt til ganske mange på Eid, representativt utvalg da, for å høre hva synspunkt de har. Og vi skal ha en rådgivende folkerøsting den 30. Der det allerede nå har vært mulig å stemme lenge med både tidlig røsting og forhåndsrøsting som starter den uka her. Og vi kommer litt igjen tilbake. Så da er det du, Alfred, som skal ta over. Ja, takk for det. Jeg regner med oss leger åtvare om at vi kanskje er litt kokt i høyde i dag etter en veldig lang møtedag. Jeg har planer om å komme hjem og skifte og bytte sykkel med bil og sånne ting, men ingenting er ikke et plan. Men det skal gå fint likevel. Det som den jeg nå tar stafettpinn, det er jo å sige litt grann da om den intensjonsavtalen som vi har enda opp med Gloppen, så resultatet av den prosessen som Oslo da har fortalt. Og det er den intensjonsavtalen som er tema for folkerøstinga. Tema for den folkerøstinga som er invitert til å være med på er ikke og greit om vi skal si ja eller nei til intensjonsavtalen om å slå sammen Eid og Gloppen kommune. Den avtalen ble ferdig forhandlet i februar av politisk forhandlingsutvalg fra hver kommune. Vi har med oss Svein Oppdal Sandal, som er Rutger Gloppen, sett i formannskap for KrF, og var en av tre politikere som var med i forhandlingsutvalget der. Og så da fra Eidvardoen Elle, og jeg og hun Siri Sandvik. Det som jeg tenker er hovedgrunnen til at vi kom i mål med denne avtalen, på en måte vi ikke gjorde med de andre prosessene vi var inne i, det tror jeg er
de stikkordene, tre øverste punkter her. For det første, at vi hadde en felles visjon om hva vi ville med den nye kommunen. Som ikke bare var å få litt mer effektive tjenester, rasjonalisere og spare litt her og der, men det var å skape et tyngdepunkt midt i Nordfjord. Vi hadde på en måte en felles visjon om hva vi ville, som gjorde at da hadde vi politisk vilje til å gjøre det, og vi var enige om at her må vi vise reiset med hverandre. Det er to jamstore kommuner. En kan ikke sitte og prøve å gjøre den ene til vinner og den andre til taper og holde på sånn. En må vise reiset. Det er to like store kommuner. Vi må finne en løsning som i fordeling av oppgaver begge kommuner kan leve med, og så gi gevinster for begge kommuner. Så det har på en måte vært prinsippet for oss da. Så vi har vært veldig opptatt av at når avtalen nå er frem, så skal vi forhandle frem, skal vi legge til rette for informasjon, medvirkning og høring, og ta folk skikkelig med for dem. Så 22. februar signerte vi intensjonsavtalen, den ble lagt frem for kommunestyret. Dere har fått en informasjonsbrosjyre i posten alle sammen med litt informasjon. Hele avtalen kan lastes ned, den kan leses på nett, vi har med papirkopier. Men jeg skal her nå dra igjennom noen hovedpunkt i avtalen. Det er en enkelt og greit oppbygd, sa. Den sier noe om mål, hva vi skal oppnå, det skal jeg ta etterpå. Den sier litt om hva som er nye oppgaver til en ny kommune. Det er ikke noe hovedsak. Først og fremst skal denne nye kommunen løse godt den oppgaven vi har, og så bare veier den rykket til å løse nye oppgaver vi vet kommer. Vi vet blant annet på helseområdet, kommer kommunen til å få større ansvar, akkurat som Åsleg sier. Mer og mer ansvar blir lagt ned på kommunenivået. Ikke bare for vanlig kroppslig helse, men for psykisk helse, for forebygging, for alle sider av helsetjenestene våre. Den sier noe om boligtjeneste, organisering og lokalisering av tjeneste. Den sier noe om prinsipp for politisk styring. I dag har Gloppen et kommunestyre med 27 medlemmer, ei har et med 29. I det nye felles kommunestyret sier vi skal være 37 politikere, som styres til formannskapsprinsippet. Politiske møter skal være vekselsvis på Eid og Sandane, og så videre. Kommunene og kommunevåpen, alle har vel fått med seg kommunene, de som ikke har fått med seg hva som foreslås der, har abonneres på Fjordbladet, jeg bare sier. Den har da foreslått navnet Nordfjord kommune, fordi at det er noen av kommunene felles. Vi er Nordfjord kommune, vi ligger midt i Nordfjord. Det har vært en diskusjon etterpå om det her, særlig fra vår nabokommune. Det som er viktig å vite der, for det første er ikke navnet hogd i stein. Dette navnet vil bli endelig avgjort i en senere fase. Og så denne diskusjonen om et regionnavn kan være et kommunnavn, den pågår nesten over hele landet. Og Språkrådet har også begynt å ha meninger om det. Og dette tenker jeg kommer til å komme noen avklaringer på. Om kommunen ender opp med å hente for eksempel Nittre Nordfjord, det er i hvert fall fullt mulig. Men dette vil det komme avklaringer på fremover. Men Nordfjordnavnet opplever i hvert fall å ha slått godt an i Eidogloppen og blant annet der. Det må du kunne si. Den sier litt om interkommunalt samarbeid, om samordning av planverk, om arbeidsgiverpolitikk, og så sier den ganske mye om samfunns- og næringsutvikling, hva vi vil med den nye kommunen. Det skal jeg oppkomme på. Så det er veldig viktig å si at selv avtalen er ganske kort og konsis, men rådmennene har laget et omfattende følgedokument som sier veldig mye om det Åsleg har snakket om og skal snakke om senere, hva utfordringer kommunene har, hvordan vi tror at felles kommunene kan løse bedre de oppgavene vi har, og nærmest hva de ikke kan løse. Så det er laget et veldig grundig bakgrunnsdokument, som vi også har med i dag. Det inneholder veldig mye viktig og god informasjon for det som er sensitivt. Det vi sier vi skal oppnå, målet for en ny kommune, hva er det? Jo, for det første, å sikre gode førseilige tjenester for innbyggerne. Vi sier ikke at vi har dårlige og lite førseilige tjenester i noen kommuner i dag. Det er to gode og veldrevne kommuner. Men som Åsleg sier, oppgavene vekser. Vi mener at å være i forkant og være sammen gir en bedre trygghet for å kunne gi gode, stabile tjenester til innbyggerne fram i tid. Både på grunn av kompetansemiljø og på grunn av økonomi. Så sier vi at vi tror at vi i lag vil være en mer attraktiv lokaliseringssted for næringsverksemd, fylkeskommunale og statlige arbeidsplasser. Det er helt påfallende hvordan Nordfjord over veldig mange år har blitt tappet for eksempel for statlige arbeidsplasser. Vi så det senest i dag i ny statistikk vi fikk lagt fram. Helt påfallende. Vi er en like stor region som Sunnfjord eller Indre Sogn, større enn Indre Sogn. Likevel har Indre Sogn fått en vekst i statlige arbeidsplasser, Førde får en vekst, Nordfjord ingenting.
selv om de sier at ja, men vi er jo så gode på, altså, vi er jo så store i lag, men vi har ikke klart å skape den tyngde og musklerne som skal til for å tiltrekke oss for eksempel statlig arbeidsplass. Og litt det samme gjelder i neste punkt, sterke gjennomslagskraft i samferdselsspørsmål og andre regionale saker. Vi er to kommuner med 6000 innbyggere. Tar du E39-striden, Eidogloppen til sammen, vi er større enn Stryn, vi har et større næringsliv, alt som er. Men står du klar for deg og skal styre litt med dine egne ting, så får du ikke den slagkraften hvis du får det å stå sammen. Det mener jeg for deg er en veldig viktig erkjennelse, lik det vi ikke. Det er sagt at et mål nå å ha en folketalsvekst i den nye kommunen på eller over landsnittet, det handler om det Oslaug sa i stad. Det er nødvendig for å holde oppe inntektsnivået og denne kvaliteten på tjenesten over tid. Og så, fordi vi tror at å gå sammen til en kommune vil gjøre det lettere og raskest råd å realisere Fjordkryss i en andre lote. Å slå sammen til en kommune tror vi vil skape trykk på den saken på en måte som gjør det mulig å få igjen. Dette er der vi er. Vi er 12.000 mennesker midt i Nordfjord, og Nordfjord er en region på 50.000 mennesker. Er det stort eller lite? Jeg tenkte selvfølgelig knytt lite i forhold til Oslo eller Stavanger, og så kan jeg si at ja, hva er det vitsen å slå sammen? Vi blir jo ikke litt stort og Stavanger uansett. Nei, det er greit nok, men det blir aldri, uansett hva vi gjør. Spørsmålet er om vi tror det utgjør en forskjell å være 12.000 i dag midt i Nordfjord, i stedet for å være 6.000 på forskjell. Og jeg skal ærlig drømme at det er tru en tvilspørsmål, og det går an å ha ulike meninger om det, og det er veldig stor respekt for altså. Men vi tror i alle fall at med det, så vil vi ha et tyngde vi ikke har i dag. Og hva vil en ny kommune i gruppen være i Sogn og Fjordane målstokk? Jo, vi vil være på topp 3 i folketall. Nå kommer det kanskje en ny Indre Sunnfjord, men det er forandret så mye, den blir suverent størst. Vi er jamstore med Florø, vi er den største kommunen i fylket. Vi vil være på topp 3 i næringsliv, både i volym, i antall bedrifter, i nyskapingstakt. Vi vil være blant de 3 største skolekommunene i Sogn og Fjordane, på videregående skole. Vi vil ha et høyt skoletilbud som kan bygges ut. Vi vil være på topp 2 i byarbeidsmarkedet og serviceregion. For alle typer etableringer kan vi si at vi er en stor kommune midt i en region med 50.000 mennesker. Det tror vi betyr noe. Vi vil være i særklasse den største landbrukskommunen. Gloppen er størst allerede i dag. Eier og Gloppen sammen vil være den i særklasse største landbrukskommunen. Skal det skje satsinger innenfor landbruksområdet, så jeg tror det kommer til å skje masse spennende på fremover, så er denne nye kommunen den naturlige tyngdepunktet for å gjøre det i Sogn og Fjordane, for så vidt på Sunnmøre også. Vi vil være en kulturkommune i særklasse. Gloppen og Eier er ekstremt sterke begge to, utfører hverandre godt. Og vi vil ha 2 store tettstader, Nordfjord, Eid og Sandane. Og det tror jeg er viktig å erkjenne også, at både Nordfjord, Eid og Sandane må utvikles som tettstader og sentrum, store kvaliteter i deg, og selvfølgelig utvikle bygden. Så det vi sier om tjenestene da, er at vi skal ha desentraliserte tjenester til vårt folk trenger i alle deler av kommunene. Å slå sammen kommunene betyr i prinsippet ingenting for å organisere hvor barnehagene ligger, hvor barneskolene ligger, hvor heimetjenesten fær rundt til folk. Sykeheimet har vi en av i hvert senter på, ingen forandring på det. Altså denne organiseringen, disse tjenestene som skal nå mange hver dag, der betyr ikke det veldig mye. Men vi tror det gir bedre økonomi til å sikre innhold i det. Vi skal enda være blant de beste kommunene i Norge innenfor skoleutdanning og kultur. Det er vi, det må vi fortsette å være. Og så tror vi at vi kan få gjort mer når det gjelder å være en aktiv samfunns- og næringsutvikler. Ha mer kapasitet til å jobbe med næringsutvikling. Ikke alltid bare komme etter, men greie å ta styring og være i forkant på utviklingen. Og så tror vi dette er veldig viktig. På veldig mange av disse tjeneste, altså disse rådhusfunksjonene, spisskompetanseområder, der tror vi at ved å være i lag vil vi skape en mer attraktiv arbeidsplass, større og sterkere fagmiljø. Særlig unge folk ønsker å arbeide i lag, i større miljø. Skal vi være attraktive der, så tror vi denne kommunen kan tilføre noe som vi ikke greier like godt hver for oss. Og så sier vi også at vi må være innstillet på at en del forvaltningstjeneste og administrasjon blir effektivisert og digitalisert i så stor grad som råd er. En ny kommune kan ikke ha doble arkivavdelinger, doble lønnsavdelinger, doble funksjoner i alle lærerfunksjoner. Der må det gjøres en del grep, så effektivisere, frigjør midler, og kommunale tjenester kommer til å bli digitalisert i større grad. Vi går ikke ofte på rådhuset i dag, og det blir mindre av det i fremtiden. Så
Så sier vi likevel at alle tilsette sine retter blir akseptert, alle tilsette vil få tilbud om stilling i den nye kommunen. Dette kan virke litt selvmotsigende. Vi sier både vi skal effektivisere og at alle tilsette skal få bli med videre. Det kan virke veldig ulogisk. Grunnen til det at vi vet at hver femte arbeidstaker i denne nye kommunen, eller i eier alle kommuner i Nordfjord, over 58 år. Hver femte arbeidstaker over 58 år. Vi vet at hovedproblemet på kommunene i Nordfjord i året fremover, det blir ikke at vi sitter igjen med enormt mange folk vi ikke vet hva vi skal gjøre, men det blir at det forsvinner ut veldig mye kompetanse, og hvordan erstatter du det med nye folk som har den kompetansen å erstatte det? Så vi ser ikke på dette som problematisk. Det siste vi trenger nå å true alle folk med at dere får spart gjennom tre år. Altså, det mye bedre da å si at ok, så har du kanskje noe dublering, da må folk få nye arbeidsoppgaver over en periode, men kommunen skal være en trygg plass å jobbe. Vi trenger de folkene vi har, den kompetansen vi har, og fornyinga er det som blir utfordringa. Se på klokka, det går bra. En kommune, to rådlyse samhandling. Så er det jo dette som har vært alltid vanskelig. To kommuner skal gå i dag igjen. Det vi har vært enige om er å fordele funksjonen. Vi har sagt ordfører og rådmann i stad, kultur, nærings- og landbruksavdeling. Det bestemmer vi intensjonsavtalen skal plasseres på Sandane med herreshuset som base og Sandane for statshuset som kommune. Så sier vi at disse to store tjenesteområdene, skole, oppvekst og helse- og omsorgsadministrasjon og planavdeling, blir lokalisert på Eik med eid rådhus og base. Så finnes det en masse andre sånne rådhusfunksjoner i tillegg. De sier vi, det har ikke sagt noe om nå, men det blir fordelt etter nærere avtale, slik at det blir om lag samme tall tilsette og god utnytting av dagens rådhus på Nordfjord, Eid og Sandal. Vi har to like store rådhus, to like store kommuner. Dette må vi fordele, ja. Og vi hadde allerede faktisk i gang med 20 startet litt av den jobben. Vi holder nå på å inngå noen avtale der vi får en felles landbruksavdeling lokalisert på Sandane, som er klart størst og best på det, og en annen prosess med et felles skatteoppkrevingskontor, altså felles skatteoppkrevier, som da tror det blir plassert på ei. Så er det i gang med litt av disse prosessene her, og så lenge en kan se det sammen, jeg tror det skal gå bra. Servicetorg og publikumsrettet tjeneste, begge steder, bruk av nye digitale løsninger på Dreiflot. Skal det være hjelp til noe, så møter du, enten får hjelp over nett, eller så møter du opp på det rådhuset som er nærmest en person. Samfunns- og næringsutvikling, jeg snakker sikkert alt for mye og alt for lenge. Samferdsel, vi sier at brua er lotte, og for det at vi tror på at denne brua skal vi greie å få realisert, og få presset det fram som et godt ferjeavløsningsprosjekt som faktisk blir bygd, det er en premiss for en ny kommune. Hva mener vi når vi sier en premiss? Jo, vi sier at det å slå sammen til en kommune, det gjør vi fordi vi tror denne brua kommer, og fordi vi tror den kommer raskere ved at vi går sammen til en kommune som samhandler. Og så er det jo klart, brua vil ikke stå klar i 2020 når den nye kommunen er, men vi skal huske på at fra 2018 blir det 20 minutter ganger på andre rute. Det blir allerede lettere enn det i dag å kommunisere den nye kommunen. Så sier vi at det blir en større vertskommune for Sandane lufthavn, og bygge opp om lufthavnene våre, så da blir felles for den nye kommunen, er viktig. Så sier vi på fylkesveier, der prioriterer vi veien gjennom byen, fylkesvei 615 Sandane Storbru på topp. Det er det største sånn store fylkesveiprosjektet vi nå står sammen om. Stigedalen er riksvei. Vi får en kommune på 12.000 som jobber for opprusting av Stigedalen og være med å realisere fremtidig bru over Voldsfjorden, som også er viktig for å styrke dette bu- og arbeidsmarkedsområdet vi er en del av. Og så er det et veldig godt prosjekt. Ja. Statlige arbeidsplasser. Vi skal bli en naturlig lokaliseringsstab for statlige arbeidsplasser på linje med Førde og Sogn og Leikanger. Det skal ikke lenger være sånn at en bare leser en viss at nå arbeider fylkeskommunen for å få lagt et ny statlig etat til Førde. Sånn som det er nå. Det er helt fint, det er kjempebra, men du leser aldri at fylket jobber for å få lokalisert noe til hverken Eid eller Sandane. Altså, vi skal bli den tunge, naturlige lokaliseringsstaden for nye statlige arbeidsplasser i Nordfjord. Og det tror vi på. Nå er det vedtatt i et flertall på Stortinget at det skal gjennomføres den første store utflytting av statlige arbeidsplasser over 15 år i Norge. Der skal vi være med. Videre på skole, slå sammen miljøer. Ikke flytte alt på en plass, men to skolemiljøer som jobber i dag. Da er det suverent den største skolemiljøet i Nordfjord. Et nær komplett skolemiljø som kan jobbe sammen med å utvikle både nye fag, gode breddetilbud og nye tilbud innenfor høyere utdanning. Husk at Sandane andre i dag har en fot innenfor på høyere utdanning med avdeling av høgskolen, sånn at det er en høgskole node på Sandane, og det kan bygges videre. Vi vil bli en større vertskommune for spesialisthelsetjeneste.
Vi sa litt om klima og miljø. Vi sa at vi må få på plass et felles apparat for næringsutvikling. Næringsutvikling er kjempeviktig for den nye kommunen. Vi har et enormt spennende næringsliv. Tettste utviklingen om Frøyre og Sandane, varierte butilbud og bygdene og grinsene. Det handler egentlig mer om kapasitet til vi jobber med det, mer enn vi har i dag. Begge kommuner er gode på integrering. I lag kan vi bygge opp gode tjenester, for eksempel for språkopplæring, videregående opplæring for hele regionen vår. En kulturkommune i særklasse er vi allereie, men nær sagt å lage mer knoppskyting av felles utviklingsmiljø på det vi har i Eid og Sandane, det tror jeg. Nå skal jeg snart gi meg. Men denne, vi kunne snakke veldig lenge om dette her, men dere må få snakke litt opp på skuttet og seg. Men denne synes jeg litt artig å vise, lite for å vise, for betyr det da noe? Betyr det da noe i praksis om vi er to kommuner eller en? Dette er litt sånn presseklipp for etter at intensjonsavtalen ble lagt fram. Det Firda i Førde, det Firda Posten, det Arvid Andnes, det NHO-sjefen. Det som jeg synes er kjempeinteressant, jeg nå jobber i 5 år med Brulo til Agda og nå får Kristin og prøver å få til det. Etter at vi tappte trasé-striden på E39 for 2 år siden, så har det vært omtrent umulig, litt sånn tabu å snakke om Brulo-Agda. Det har blitt sett på som omkamp, ikke sant? Eirobloppen, ja, vi har jobbet med det, men utenfor, ja, ingen betaler med eltang. Hva er det helt på med snakken om denne Brulo-Agda? Så la vi fram denne intensjonsavtalen i februar, og sier at å få bygd bru som et ferjeløsningsprosjekt er faktisk en forutsetning for å få rett på plass. Hva skjer? Jo, nå snakker alle rundt oss om at jo, selvfølgelig, bru lukter andre mot til. Dette er bra for hele regionen og hele fylket. Firda sier det, Firdaposten sier det. NHO, som vi har liksom prøvd å riste for å faktisk si at lukter andre et bra prosjekt, jo, nå sier dere det. Dette er et riktig prosjekt for å bygge sammen fylket og være med og lage større kommuner og regioner. Til og med årsmøte i Sogn og Fjordane Høyre har nå, etter tensjonsavtalen vedtatt at en støtte av ferjeavløsning mot det andre synes det er et prosjekt. Og det sier litt om at greit, for oss er bru mot andre statlige arbeidsplasser, altså for oss er det liksom like viktig og like selvsagt uansett. Men vi har ikke den tyngde vi burde hatt for oss. Det er en av mine tyngste argumenter for hvorfor dette er viktig å gjøre. Ved å stå sammen får vi mer slagkraft og backing utenfor, og det er potta nøtter å ha hvis vi skal få til ting. Ja, så det var litt om intensjonsavtalen og logikken i det, og dere skal få masse sjanse å skrive spørsmål, altså. Men nå skal Oslo få overta og si litt om hva er alternativet, hva er det vi snakker om hvis vi ikke skal slå sammen. Ja. Nå skal jeg prøve å si litt om økonomi, og det er ikke så veldig enkelt. Fordi det har vært uklart helt til nå, og fortsatt så tør vi ikke helt oss å si hvordan det blir, for vi vil ikke si noe for vi er helt sikre på hvordan det blir. Men jeg skal prøve å ta de grøvste tingene. Dette er jo snakk om at man skal endre det som kalles inntektssystem for kommunene, den måten kommunene blir finansiert på, fra 2017. Bare vent litt grann. Ja. Og det her står det at det ikke blir presentert for det månedsskiftet. Vi lurte på om vi skulle endre på dette nå, men vi har kjørt den samme presentasjonen, og så får vi gi litt tilleggsopplysning med det vi vet. Det er ikke noe nytt at den endrer inntektssystemet. Det er fast sånn hvert 4. år. Og det handler også om at den ser på å justere for realiteter. Altså hva er utgiftene til kommunene og klarer å fordele det riktig. Men her har vi også valgt å se på noen endringer for å styrke. Altså målsettingen er jo da at det skal være med å drive fram en kommunereform. Og så er jo spørsmålet hvordan det skal være. Da kan vi gå videre. Det vi hadde som utgangspunkt var en høring vi fikk i januar, og denne kommunestyret vår i Eid og Gloppen gitt omtrent likt svar på, og den var vi kritiske til. Fordi vi kom ganske så dårlig ut, og i tillegg så synes vi ikke at vi oppnådde en verden å slå sammen heller, så hva slags stimulans var det nå egentlig? Vi kan ikke ha det på den måten. For å ta det som er på en måte mulig å forstå opp dette her, det er det en kaller for basistilskudd til kommunene. Inntil nå så har det vært sånn, eller er det sånn, at alle får den samme summen, samme om det er 500 innbyggere eller 500 000, på 13,2 millioner. Det er først og fremst for at det skal være ressurser til administrasjon også i de bitte
små kommunene, altså at det skal være grunnlag, siden alle skal gi de samme oppgaver. Ut fra det som var mest sannsynlig da, han har begynt å rekne på, altså det med å være frivillig liten, og det å være ufrivillig liten er et poeng her. Altså bor du sånn til, altså Solund for eksempel, så har du nesten ikke en sjanse sammen hvor du snur det henne, å finne folk og samarbeide med det langt. Men på Eid og Gloppen så er det kort vei til mye folk og mye større grunnlag for å kunne få effekter og slå seg sammen. Det er grunnen til tankegangen. Så bare illustrerer vi litt vekk hvor mye verdi det egentlig gir, men nå gjør vi det siden vi har gjort for alle andre. Men det utgangspunktet så skulle Eid miste da 9,2 millioner av de 13. Det er ganske mye. Da går vi videre. Gloppen skulle tilsvarende miste ca. 6,5 millioner. De bor ikke så tett som oss. Samlet sett da, hvis vi fortsetter hver for oss, så vil vi ha ca. 12,6 millioner i årlig basistilskudd. Altså enda mindre enn en kommune har i dag. Men en sammenslått kommune av disse her to ville få enda mindre, fordi at den da bare ville få ett basistilskudd. Og med det grunnlaget så ville den bare da få 6,3 millioner. Og dette her høres jo ut som en rene ruin, og ingen går inn på noe sånt. Men så er poenget da at den skal kompenseres. Hvis en vei går slå seg sammen, så skal den kompenseres godt. Så da vil vi få være sikre først ene basistilskuddet for den nye kommunen, som er ca. 6 millioner, pluss et nytt som er på dagens størrelse. Og det skulle vi få beholde da i 15 år. Og jeg pleier å si da at i sånn kommunal verden så er det nesten en evighet, for det er liksom ingenting som er sikkert. Og så i tillegg, sånn at jeg ville være, der er en gevinst med det opplegget. På å slå seg sammen i stedet for å stå alene, på noen millioner, cirka 7 millioner. Og så ville han fått et engangstilskudd på 25 millioner, sånn at det vil lønne seg å slå seg sammen, men med utgangspunkt i sånn som det er i dag, så er ikke dette her noe gunstig prosjekt, men der er vi på en måte ikke, så vi må ta stilling til alene eller sammen. Neste. Så var det også signalisert da at en skulle se på ordninger som skulle stimulere vilkåret på en sammenslått kommune, altså kommune mellom 10 og 20 000, som man egentlig har sagt er en ganske gunstig størrelse. Da er alt rett, bare vekk litt med det. Kan du kommentere? Ja, det blir veldig mye tall og veldig mye detaljer, men nå er det på en måte kommet en oppklaring på det, og altså det som skjer er at for punkt 1 så er den dempet ned effekten av å stå alene ganske mye. Så disse tapene på 9 millioner for Eid og 6 millioner for Gloppen er nå redusert til ganske mye mindre. Til omlag 2,5 millioner for Eid og 1,5 millioner for Gloppen, altså det er tapet på å stå alene. Så du kan si at det blir lettere å stå alene. Men så er det også da lagt inn mye sterkere belønninger for å slå seg sammen. Altså det er en ny tilskuddsordning for kommunen mellom 10 og 20 000 som gjør at vi både får nær sagt å holde det vi har i dag, og i tillegg får mer penger enn med nytilskottsordning. Så, men at jeg synes Rådmann i Gloppen egentlig sa det veldig greit på det møtet vi hadde i dag. Forskjellen i det som nå blir vedtatt, er at det blir litt lettere å stå i lag, og det blir litt bedre å gå sammen. Så økonomien er på en måte ikke avgjørende. Altså, det som er lagt fra nå forandrer egentlig ikke på lykke. Det fortsatt lønner det seg for å slå seg sammen, men det er ikke så dramatisk å stå alene hvis det er absolutt ille. Så kan vi jo si at det er jo ille at vi har kommet snart til mai og ikke vet dette her enda. Og det tror jeg mange er enige om, at dette her burde selvfølgelig vært akkurat før. Men samtidig, hvis dere så på det som gjaldt intensjonsavtalen vår, så handler dette her om veldig mye mer enn å lete til noen millioner. Det er en helt annen visjon for hva det skal skape. Så vi er vel enige både i Gloppen og Eid at dette her er ikke hovedpoenget i det hele tatt. Bare for å vise da at de som er det kalles ufrivillige små, de skal fortsatt få beholde basistilskuddet. Og vi ser det at vi har noen, det er vel her da, Bremangen ligger ute i, nei, det er Bremangen nå, jo. Lenger ned. Lenger ned, her. Ja, her. Der.
Var det Heidi da? Men dere ser at oppe i Finnmark for eksempel, de som har vært der vet at det er helt enorme avstander. Det er ikke mulig å slå sammen og få noe til å fungere. Sånn at disse her områdene, de skal ikke tape økonomisk på. Ja, og dette var interessant, altså alt styrelse var, husker dere med Flore Vågsøy og Brumanger, så sa ikke Flore Vågsøy bare og ventet på at Brumanger skulle skjønne at det var lurt å være med. Og så kom det nye inntektssystemet, og alle ventet liksom på at da skjønte jeg det. Og så kom jo Brumanger ikke argument bedre ut av det nye enn det gamle. Og det handler rett og slett i da at i Brumanger bor folk forferdelig spent, ikke sant? Og da blir en belønnet for det, altså det blir ikke lenger belønnet ut fra at det er få folk i kommunen, men det blir belønnet ut fra om folk faktisk blir spredt og langt fra andre der. Så det er logikken. Hvorfor vi ikke blir mange høyende? Mm. Mm. Ja. Da, vi gjør noen korte vurderinger for dere skal få diskutere. Spørsmålet er jo, hva kan vi oppnå med å slå sammen? Og da har jeg jo skrevet her, da er tvil og tru med utropstegn. Det vil noen påstå at det bare er. Men så har jeg satt et spørsmålstegn bak, og det er det bare tvil og tro? Eller går det faktisk å vite noen ting om hva vi kan oppnå? Og jeg tror at det er begge deler. Og jeg tenker at når vi skal vurdere dette her, så må vi vurdere det ut fra det som jeg sa i sted, var rollene til en kommune. Ikke ut fra hva vi tror en kommune gjør, eller hva vi skulle ønske en kommune skulle gjøre, men ut fra hva den faktisk er pålagt å gjøre. Og da når det handler om tjenestytinga, så har vi sagt noe om det, at vi tror vi kan samle mer ressurser for å gi bedre tjenester. Vi tror vi kan gi noe på en del områder bedre fagmiljø, altså disse her litt mer utsatte. En ting er funksjonene med på landbruk, plan og alt det der, men også barnevern, PPT, psykiatritjenester, så der det er ikke så mange, så er vi helt overbevist om at vi har slått sammen ressursene våre, så vil vi kunne oppnå noe med det der. Myndighetsutøving. Ja, kanskje kan vi klare å få noe mer kompetanse. Det er ikke lett å oppdrive en jurist i kommune-Norge, for eksempel. Det trenger en kommune, minst en. Det å få litt distanse til de vedtakene som skal gjøres, kan nå ofte være litt nyttig. Her er mye sånn habilitetsproblematikk i små samfunn. Samfunnsutvikling, kompetanse og ressurser, det har ordføreren sagt en hel del om, og jeg mener også at det må helt sikkert være noen muligheter her. Og så er det springende punktet med demokratiet. Blir det bedre vilkår for det, eller blir det dårligere? Og handler det da om antallet kommunestyremedlemmer, eller handler det om noe mer? Det er jo de som sier det at hvis det blir litt kamp om disse kommunestyreplassene, så kan det hende at det blir et større engasjement, og i dag er det vanskelig å få folk til å stille på lister. Men dette vet vi jo ikke. Men det handler jo litt om vi skal bestemme selv hvordan vi skal rigge den politiske strukturen. Hvis jeg har sagt noe med at kommunestyremedlemmer blir det noe færre av. Men hvis vi blir mer her i eget hus, så vil vi jo kunne ha større innflytelse på hvordan vi vil ha det da. Så ellers, hvis du tar det siste. Nei, neste siste. Så ser det omtrent like den ut. Hva skjer om du holder frem som egen kommune? Det er litt ri, tru og tvil, og så er det noe vi faktisk vil. Og da tenker jeg at da handler det rett og slett litt om hva vi vet om situasjonen i dag. Den vet vi ganske mye om. Blant annet så nevnte jeg at vi har levert årsmelding, årsrapport og regnskap. I årsrapporten Veit kommune, så beskriver vi hva som er utfordringen vår i dag, hva vi lykkes med og ikke lykkes med. Vi har svært mye god kvalitet i dag, men vi bruker lite penger, vi har knappe ressurser. Og spørsmålet er jo da om vi klarer å beholde dette her nivået. Det tror jeg vi kan klare, men jeg tror ikke vi kan klare det sånn helt uten videre. Jeg tror vi enten må skaffe oss noen nye inntekter. Da heter det fort eiendomsskatt, eller at vi må få litt færre utgifter. Det handler fort om strukturendringer. Det er ikke så lett å fire på kravene, for vi driver egentlig stort sett med lovpålagte ting. Jeg tror at vi får det trangere, for å si det på den måten. Altså. Og trangt nok er det. Så litt handlingsrom hadde vært godt å ha.
Myndighetsutøving, kompetanse og likebehandling. Ja, jeg synes det veldig viktig å si at om for eksempel nå eierne gjerne vil slå sammen med glopperne, og glopperne ikke vil, så skal vi klare oss. Det er ikke noe poeng å svartmale det her, sånn at vi våkner på en skikkelig blåmandag og tenker at her er rømme i bygda, for her går det ikke noe være. For det, sånn blir det ikke. Det er klart at vi skal kunne leve gode liv her, men jeg tror det har en pris, og kanskje ikke med en gang, men rett og slett litt inn i fremtiden. Det å klare alle disse her oppgavene og rekruttere noen som har råd til å ha på. Samfunnsutvikling. Det er grunnen det jeg ser mest mørkt på, fordi jeg sier det at jeg tror den største gevinsten med å... For jeg har flagget at jeg synes dette her er positivt, selv om jeg godt skal være med å drive dette her videre hvis vi blir sånn alene. Men det å få et litt større vi, tror jeg betyr veldig mye for muligheten vår til videre utvikling. For dere som har levd her en stund, jeg er ikke herfra, så har jeg langere erfaring enn meg, men jeg har nå vært her i 25 år, og sett på de sørgelige kampene mellom disse kommunegrensene. Hva vi ikke får til, fordi vi ikke kan klare å enten dele eller samle oss om noe. Og det er klart at lokalt engasjement, det har vi rikelig, altså det skal vi kunne klare å fortsette med. Vi har rikelig med menneskelige ressurser i det eide samfunnet. Enormt har vi. Selv om vi har litt lite penger, så har vi mye rikdom i folk. Og det skal gå bra. Så det jeg håper jeg er en litt sånn redelig fremstilling av mine vurderinger. Og de er i grunn ganske identiske med rådmannen i Gloppen sine. Vi ser de samme utfordringene. Så der er vi vel egentlig ganske enige. Så får vi bare beklage at vi liksom har litt sånn samme konklusjon da, for så var noen som lagde på Facebook et folkmøte for Eid at ja, men de sa jo det samme, og så var det det samme. Og det, ja, jeg ser det, det er et problem, men vi kan liksom ikke sparke oss der, bare for det om man er det samme som politiker, eller jeg snakker med en annen. Så jeg tror vi finner en ganske gjenkjennelig bilde av hvordan været er, og hvordan det ser ut fremover. Men dette er mye tvil og tru. Det er mye usikkerhet, det var mange spørsmålstegn i Åsløg sin presentasjon, og det er med rette, for det er veldig mye vi ikke vet om fremtiden, sånn vil det alltid være. Men i alle fall, det vi nå har lyst til er å få dere i tale og høre deres syn på en del av det vi har sagt. Er det noen spørsmål som vi brenner inn med akkurat nå, skal vi gjenta det i plenum. Men det vi har lyst til å gjøre, og vi er oppe på det andre møtet, er å sette dere sånn litt i arbeid i gruppen. Kanskje rundt der bordet, 6-7 personer per gruppe, og diskutere litt med hverandre på gruppene. Hva er viktig for deg i spørsmålet om kommunesammenslåing? Hva er det som betyr noe for deg når du skal avgjøre om du vil si ja eller nei til dette her? Hva ser du av muligheter gjennom en sammenslåing? Hva positive følger kan du se av det? Hva tror du blir vanskelig? Altså, hva er vanskelig for deg? Hva spørsmål sitter du med? Hva er det liksom du vil at vi skal si mer om, som du ikke synes du har fått svar på i det hele tatt på det vi har sagt nå? Og hva ser du av ulemper? Hva er du bekymret for? Hva er det problemer med å slå seg sammen, sånn som denne intensjonsavtalen legger opp til? Jeg har lyst til at dere skal drådle litt rundt det. Kan noen forklare litt på disse lappene? Jeg bare ser litt rundt meg. Hvem som er best på det? Ja, det er ikke meg i hvert fall. Jeg kan prøve. Ja. Tanken er at dere tar en lapp, skriver ned litt, som litt stilt for deg selv kanskje først, hva som er viktigst for deg, og så tar du en diskusjon rundt på bordet. Og så er det vesentlig at du klistrer den lappen etterpå, eller alle de lappene du velger å skrive, på det hvite arket. Og da tar vi med oss fra alle folkemøter, så vi er sikre på at vi får med oss synspunkter, så vi lager en lang liste om hva folk i Eid har vært opptatt av på disse her møtene. For det må være med å danne det grunnlaget for den diskusjonen kommunestyret skal ha for slutt. Hvordan skal vi, hva skal en lande på, og hva må en legge vekt på for at dette skal gå bra og samtale resultat.